Mitt navn Tore Gangåsæter. Jeg tilhører F-styrken I SHV Rogaland. Jeg på et kurs nå I Vatneleiren. Grunnkurs lederskap. Og det kurset jeg blitt beordret på. Fordi jeg skal ha en stilling I SHV Rogaland ved sanitetsoffiser. Jeg pleier å bli litt sint og sure når jeg får det brevet med beordring til øvelse eller kurs I dette tilfellet. Da. Jeg har ikke så veldig høy motivasjon for å være I hjemmeværende, egentlig. Så når jeg kom her første dagen, så var hovedet mitt hjemme. Når vi ble stilt spørsmål om hva vi forventer selv av dette kurset, så sa jo jeg rett ut at jeg forventer at dette kurset skal være nyttig for meg. Og da tenker jeg på det sivile liv. Og så tenker jeg også på fremtidige øvelser I hjemmeværende. Og da ble jeg jo veldig glad når jeg skjønte det at det jo faktisk kjempenyttig. Altså dette instruksjonslære, det jo en del ting som jeg må ha oppgaver I det sivile livet og måtte holde leksjoner der. Og ikke minst gjøre det litt lettere for meg når jeg kom på øvelse, at jeg kan... For jeg ble jo satt til å gjøre en del instruksjoner da, siden jeg sanitetsmann I hele området. Så da ble det jo litt mer knagget å henge ting på, og forhåpentligvis bedre opplegg da. For, altså lettere for meg å utføre oppgavene mine I fremtiden, sivilt og militært. Så jeg faktisk veldig godt fornøyd med dette kurset, selv om jeg til å begynne med var demotivert og sur. Hvordan fungerer sånne kurs? Det kurset det jo lagt opp på en sånn måte at det mye instruksjonslære. Og da må vi masse terping på hvordan vi skal lære vekk eller instruere ting. Og så har vi jo fått sånn oppgave at vi har fått leksjoner som vi egentlig ikke kan så mye om. At det er det som målet. Så da det jo en utfordring der også med at du skal lære vekk noe som en egentlig ikke kan så mye om.